Pero... Dette er folk ordet i Kvøttes Rosenborg kaffe for en liten fors på hva som venter her I dag. Thomas E. Redses I Norway Køsse, Boring E. Målskullet denne kund, Markus Mil er skadet, og det ganger tre landslaget. Og den Osk Harald Finn er to. Vi har en liten vi på hvor det laget har seg. Ser at Rosenborg er to I Køsse og Ulle Kjøkking og T1. Man skal med kaffe 5 over Borgen 1 og 5-0 over Fredrik. Og det styrer jo noe for Borg med Emil Grønga med 7. Det veldig lystånd her. Ser du hakke litt, og det beklager vi. Vi gikk ikke på det alle hakke. Kanskje et belaster her til å finne til start, folk. Men det kan være litt mer belaster I start. Vi gjør stoppinga. Så bedre ut. Du har hatt litt handling her. Men det har blitt bedre I hvert fall. Vi får gå gjennom lagenes lagoppstillinger. Ta Rosenborg først. I stille med Rasmus Sandberg I mål. Håkon Berge, Thomas Lia Rongli, Mikkel Seide og Håkon Gangstad I forsvar. Iver Vestlund som anker på midtbanen. Daniel Flåte Simonsen. Bon Birger som løper. Ja, Emil Seide, Theo Lawrence på hver sikt. Og Elias Hansen helt på topp. Vålinga da, samme mål. En forsvarstreer bestående av Fredrik Holme, Martin Ristnes og Erik Risholm. Treer på midtbanen, Trygve Årstad, Osaoui og Fred Oppegård. Skal Madat med David, vinger. Og helt på topp da, Lukas Hall og Emanuel Lange Grønner. Meget offensiv oppstilling fra dagens Oliver Barsø, Mats Storsjohansen og Erik Nyrtsen. Nummer 31, Fredrik Oppegård. Nummer 13, Erik Ransom, og nummer 10, Lukas Hall. Rosenborg stiller med følgende mannskap I dag. Nummer 1, Sandberg. Nummer 2, Håkon Rustenberg. Nummer 3, Håkon Langstad. Nummer 4, og kaptein Thomas Lia Rongli. Nummer 5, Mikkel Søren. Klar. Anders Vesterlund. Nummer 3, Moru. Nummer 9, Thea Norris. Nummer 10, Elias Hansen. Og nummer 8, Emil Seide. Da vi til start. Dommer 3, Hoveddommer Oliver Sjø fra SOS idrettslag. Assistent Mats Torsjø Hansen fra Charlottenes klubb. Og Eirik Gertner Knudsen fra Sjett idrettslag. Da ønsker vi saktøren... Direkt fra Rosenborgs keeper Sandberg. Det spilles 2 ganger 40 minutter. Langt ut fra Sandberg. Den vinner Sarawi. Hvor seg om det Vestlundbryt for Rosenborg. Fredrik til Bråten.
Årstad. Risnes. Tilbake til keeper. Presser Rosenborg høyt. Holme. Langt opp mot Lukas Wold. Blir et innkast for Vålerenga og Mathias Bråten. Hold Bråten. Hold. Så er det en feilpasning fra Rylholm. Kan Rosenborg konta. Berge. Konga. Seier blir stopperste omgang. Får videre til Gata. Blir en ding over. Flåte Simonsen. Vi holder også litt styr på internasjonal fotball, og spesielt engelsk. Etter 32 minutter har satsen 1-0 over Everton. I kampen mot Bromwich og Stoke City. Da så er presset mot Lawrence. Her er Årstad. Den er fra Årstad. Flåte Simonsen. Så er det en... tror det er et forsøk på innlegg. Utframby. Kommer Lens. Flåte Simonsen. På Nordby. Går. Vi er også litt spesielt interessert i dansk Holme. Serie nå. Vi har vår gamle Forstad. Alexander Sørloth i spissen der, og Alexander har skåret for Midtjylland. Nå opp på Sarawi. Ut fra Sander Nordby. Rett igjen, men Sarawi plukker den ikke. Får ballen også tilbake igjen for god. Og Bråten. Det skal være et hjørnespark. Fredrik Oppgaard som går ut for å ta. David. Langt utenfor fra Daniel David Rikard. Langt fram fra Risnes. Frær ute og plukker den. Innlegget blokkerer av Lawrence. Det var vel Berge som forstår seg. Blir det hjørnes. Lawrence ute for å ta det. Og på Vesterlund. Gud via og utenfor. Nytt hjert for Lawrence.
Heading like utenfor. Ja, blokkert sier kommer. Til et nytt hjørnespark. Ut fra Årstad. Skuddet fra Vestelø går langt utenfor. Ja, David som spiller den ut på grønner. Setter I gang mot Hall. Kommer først på den, Lukas Hall. Avslutninga rett på keeper. Seide. Simons ute på kan være bra. Blir det Rosens katt? Får frispark. Nesten det på dårlig linje. Hjørnespark for Rosenborg. Tar kort denne gangen. Nå har trukket den alle sine spillere Vålerenga. For alle. Ligger å ta innkast. I London har Chelsea gått opp til 2-0 og 3-0. Skal passe ned. Det er fint gangstå. God VS. Innlegget ut fra Rydansholm, ikke langt nok. Der Ander Nordby. Snes. Holme. Nordby ut på Sarawi. Får med seg det. Otten. Ut av Sandberg. Så vinner David den ballen. Sarawi nå. Ut på Bråte. Duell med Stad. Løs passning for. Da kan Rosenborg slå kontra. Vesterlund. Så det åpen på den venstre siden. Vi røyret Rosenborgs venstre. Seide som faller. Utspill forbi. Elias!
får Grønner frispark i duellen med Vestlund. Sawi. Risholm. Holme. Kommer fra Landsholm. Mister han den til Flotte Simonsen. Så blant ikke den langer. Berge. Innlegget går til Torby. Årstad. Fin passning fra Årstad til Lukas Hall. Det er ingen offside. Skuddet fra Hall. Rett på keeper. Noren mot David. Vinner tvert oppegår. Savid. Årstad. Rowi. Får frispark. Bandruk fra Vesterlund. Feil passning fra David. Rett i Lorenz. Så blir det langt ut fra Rosenborg, rett i Fredrik Holme. Oppegår. Mister den til slutt til Bergen. Da kommer Seide mot Rines. Så er innlegget etikka på Sander Nordby. Bråten. Kommer forbi og blir rivet i trøya av Moru. Skispark Vålinga av Fredrik Holme. Horst. Landsholm. Ut på Bråten. Så vi mister vel den. Litt til den. Der Holmerk går opp og prøver å tre gjennom Grønner. Det var veldig nær å lykkes. Kommer Bråten mot Grønner denne gang. Heddis vekk. Grønner plukker andre ball. Ja, da gir dommer å blåse offside. Blåsøsten mot David. Rett ut i lange ball Morris. Innlegget da fra Bråten er ikke veldig godt klarert. Men Rillandsholm får klart den ordentlig. Zoe og Bråten. Sarawi nå.
Stikker Lukas Wold på et løp. Mikkel Seide som en god sikker opp. Vesterlund. Ball til Grønner. Inn mot Lukas Hull, og der er 1-0. Lukas Hull stander Vålerenga i ledelsen. Assistert av Grønner. Vålerenga og Venus går nummer 10, Lukas Hull. Ja, var det en god start da. Risnes roer ned Nord Rilandsholm. Må bruke Nordby igjen. Blir det langt ut mot Holme. Det blir et innkast. Sarawi. Søtter igjen da av første omgang. Spilles to ganger fyrtio. Greit skutt fra gang. Stubby er med, og det blir et hjørnespark igjen for Rosenborg. Den hedder rett opp, så er Nordby der, mister ballen, får frispark. Sarawi, Grønner. Frispark til Rosenborg. Etter lønn. Etter tilbake til Sandberg. Seide. Yeah.
Finkurt av Bråten blir også et frispark. Yes. Først da. Og spiller Vålinga inn i trøbbel. Lawrence. Så er Rilland som er der og rydder opp. Oppe går til Sarawi. Spiller Vålinga seg inn i trøbbel igjen. Så oppe går Holme. Bryter ganga. Seide. Mot Gangstad. Brikke den. Moru. Så. Blokkerer på skuddet til Seide. Ballen heter på Rongli. Legge. Vesterlund, Berge, Klåte Synse, mot David, så får David frispark. Her oppe går og Morud som surrer seg inn i dommen. Inn fra Berget, der er Norby. Ute på Bråten. Grønner på løp. Har bare hold der inne. Nå blir det helt ut av Rognli. Risnes, Holme, langt mot Grønner igjen, nok en gang er det ball der inne, ball over alle, så holder David den i spill, men passningen til Sarawi ikke nok. Klåte Simonsen. Nå havner den tilbake igjen hos Lawrence. Seide. Norby holder skuddet. Seide får med seg nå. Mot hold. Ingen offside. Mannen som ikke på offside. Seide, så Mikkel Seide som opphøver den. Men hold får ikke med seg ballen. Langt mot Seide. Vesten. Seide. Så ligger det en Rosenborg-spiller nede. Det er Lia Rognli. Rosenborg-spiller videre, ja. Så spiller de ballen ut til innkast. Ja,
Ja, under 10 minutter igjen av første omgang. Teip på balkonen. Interessant, slitt ut et par fotballko i ledermenutter. Spiller vårt ball opp til Rosenborgs forsvar. Rosenborg kan begynne på nytt. Man skal på Lia Rangeli. Og Rosenborg bytte også. Lukas Hold kommer. Risnes. Det var i Ingmannsland. Jesper Iversen da, som håndet inn for Thomas Elia Rongli. Tinkast for Rosenborg. Kanta som kommer opp for å ta det. Det er en offside. Trena første omgang. Spiller omgang 40. Innkast for Vålerenga. Fredrik Holme mot... Ja, får spark. Det er mange grønner. Obstruksjon på Estelen. Slatt han er matcha til grønner. Setter en håndballsperre. Linjedommeren virker på 30 meter. Inn fra Fredrik oppe. Just fra banen, Stemann og Same Straoui. Det er rett ut for. David klarerer den bare til innkast. Vålingas kast. Grønner. Passninger, Rørenborg. Så er det en dårlig passning fra Moe.
Grønner forsøker en tunnel, men må nøye seg med innkast. Her er dømt offside. Iver, Birger, Daniel, bare å bokomme han! Få se hvor mye kommer vi legger til. Her er altså bare en liten skap på Rosenborgs spiller nummer 4, Lia Rognli. Han har gått ut. Men mer rett punkt er det vel ikke lagt til. Det var vel kanskje også en stopp da, med teipet av til Sander Nordby. Møker vi at jeg hakker litt. Vi skal ha en stopp i pausen. Og se om ikke det internettet vi har med oss selv er bedre enn det kabla vi har her. Så, Vålinga leder altså 1-0. Ja, det står altså 14 minutter og 10 sekunder. Det er en teknisk svikt. Det går bra. Vålinga leder 1-0, og da er det tur til kiosken selvfølgelig. En god kaffesup og litt objektiv. Så kan vi ta halvtidsresultatene i Premier League. Det er da Chelsea, Everton 2-0 og West Bromwich Albion, Stoke City 0-0.